Alt skulle liksom bli så mye bedre. Men hva skjedde med løftene? Hvor ble det av drømmene? Vi brukte 90 år på å bygge Fauske. Stein for stein. Fauske står stille. Det var ikke sånn kommunen vår skulle bli. Det var ikke dette vi drømte om. Det er de eldre som har skapt velferden vi alle nyter godt av. Hvis vi alle spiller på lag, klarer vi å skape en kommune hvor nyetableringer blomstrer og tilflyttingen øker. Nå skal Arbeiderpartiet igjen bygge Fauske. Først skal verdiene skapes, så skal de fordeles. I de neste 4 årene skal vi ha et sterkt kulturløft på Fauske. Og derfor vil vi i Arbeiderpartiet bygge nytt kulturhus og en egen fotballhall. Etter 4 år med tomme ord er det nå på tide at vi gjør noe. En stemme til Fauske Arbeiderparti er en stemme til nye skoler, nye jobber, kulturhus og en verdig alderdom. Nå skal vi videre. Bli med oss. Bruk stemmeretten. Stem Fauske Arbeiderparti.